Velkommen til vinterlige Norge og Beitostølen, og ikke minst en ny utgave av På ski. Forrige uke var vi som kjent i Livigno, nå har vi flyttet oss til norske fjell med snø, og det er herlig. Vi skal følge skiskytterne og Norgescupen der, både for juniorer og senior, men i tillegg til det skal du få se dette. Vi blir bedre kjent med stortalent Juni Arne Kleiv, gir dere noen gode tips om kjøp av langrennsski, samt at vi skal følge OL-ilens ankomst til Norge. Vi har en rekke gode talenter i Norge, og en av de som er av våre talenter går her på Beitostølen denne helgen. Vetle Sjåstad Kristensen, velkommen til oss her i studio. Tusen takk. Fantastiske vinterforhold her på Beitostølen. Hvordan er forholdene egentlig? Ja, det har blitt veldig vinter nå. Det er mye snø, veldig kaldt og vind, så det er ekte norsk vinter, vil jeg si. Vi har endelig kommet i gang. Ja, vi har endelig kommet i gang. Det har vært mye mildvær og litt dritt de siste uka, så det er deilig at du fryser litt på fingrene. Det er det. Vetle Sjåstad Kristensen, det er ikke alle som vet hvem du er. Hvem er du? Hva har du gjort? Jeg er en 23 år gammel skiskytter fra Geilo. Kanskje best kjent som broren til freestyler Tiril. Men jeg har nå vært to år på landslaget selv. Har en tiendeplass som best i verdenscupen. Og var i troppen i OL i Sochi. Pluss en hel haug junior-VM-medaljer. Det er vel stort sett det jeg har gjort. Ja, denne helgen her så er det Norgescup her på Beitostølen. Rennet starter i morgen. I dag er det egentlig ganske bra forhold. Et annet vindkast. Meldt mer vind i morgen. Hvordan forbereder du deg til et slikt renn som det er? Vind er jo alltid spesielt. Vi skiskyttere, vi hater jo vind. Vi gjør det. Det blir jo veldig vanskelig å skyte. Men samtidig så skiller det kanskje enda mer da, at de som virkelig er gode til å skyte får vise deg frem i vinden. Og du får ikke noe gratis, men det krever litt ekstra konsentrasjon og jobbing på forhånd, og det å orke å stå der og jobbe mot vinden, for den tar skikkelig i børsa og kroppen. Så du må, det er skikkelig tungt i huet å stå og jobbe når det er mye vind på skytinga. Det er en normal distanse i morgen. Er det noe forskjell på forberedelsene når det kommer til det kontra sprint, for eksempel? Normal er jo veldig spesielt. Det er den distansen vi går færrest ganger. Det er kanskje bare en eller to normaler i året. Så det er veldig uvant, og det er veldig, veldig langt, 20 kilometer. Så det blir på en måte en litt mer sånn rolig inngang, rolig forberedelser. Og sprint og sånt er litt mer sånn eksplosivt. Du må være på hugget helt fra start, og bare gøtse på. Men normal, der kan du nesten ikke gå alt hard før helt på slutten. Så på en måte er det litt deilig at du må liksom holde igjen hele tiden og gå litt kontrollert. Så det er, selv om det er langt, så er det kanskje er litt mindre slitsomt enn sprinten faktisk, men den går så veldig fort. I år så er det også, eller neste år, er det VM på hjemmebane i Oslo. Det er ikke det aller sterkeste startfeltet her i en Norgescup, men hvordan skal de som er de nest beste i Norge klare å forberede seg og gjøre det såpass godt at de får en startvest i Oslo? Det er jo veldig, veldig vanskelig. Jeg vil si det er, vi har vel seks plasser, og fire av de er vel ganske sikre på de fire beste vi har. Så er det to plasser igjen da, som det blir å kjempe om. Så det blir jo det å gjøre det bra her hjemme i Norge, og komme seg ut på Europacup og så verdenscup, og rett og slett vise at man har noe der å gjøre. Det må presteres. Du har hatt en trening nå. Nå skal du få lov å forberede deg videre før morgendagens renn. Takk for at du kom til oss her i studio. Nå skal vi ta rett og slett en titt på hva som skjedde under Norgescuprennet her for seniorer. Beitostølen sto som vert under det andre av totalt syv Norgescup-helger for senior i skiskyting. Første runde ble holdt på Geilo. Under herrenes fellesstart var det Vetle Ramsborg Gurigard som var raskest. Men vingromløperen skulle ikke blande seg inn i teten under sesongens første normal. Vetle Sjåstad Kristiansen satte tidlig standarden i rennet, men gikk på to skjebnesvangre bom på andre skyting. Tredjemannen fra fellesstarten på Geilo gjorde det også godt på Beitostølen med jevn skyting. Og med en litt raskere fart enn Sjåstad Kristiansen tok Håvard Gutebø Bogetveit over ledelsen i sporet. Men med nummer 307 kom en mann fra Os som virkelig hadde funnet skyteformen. Det gikk litt saktere i sporet enn Bogetveit,
men på standplass ble han eneste utøver med fullt hus og 20 treff. I mål hadde Vetle Sjåstad Kristiansen lenge ledelsen. Selv ikke forrige sesongs andre mann i Norgescupen totalt, Ole Martin Erdal, klarte å hamle opp med Geilo-løperen. Men Håvard Gutebø Bogetveit hadde den farten som trengtes for å ta teten fra den tidligere landslagsløperen. Men med 20 treff var det lite å gjøre med Kristoffer Langeøyen Skjelvik, som gikk inn til en komfortabel Norgescup-seier. Vi gjør litt tatt for all jobben det siste, så det er en god ting på veien. Hvordan var forholdene? Du var den første som har skutt alle blinkene ned her. Ja, veldig kurante forhold. Jeg har forberedt på litt vind, ja, men det ble ikke så veldig utfordrende egentlig. Ute i løypa så er det jo knall. Hva er det du håper å oppnå i løpet av denne sesongen her da? Jeg håper jo å få gå litt mer internasjonalt da. Jeg var en tur til Idre for 14 år siden. Det gikk skikkelig ræva, så jeg håper jeg får sjansen at. Kristoffer Langeøyen Skjelvik vant altså 1 minutt og 17 sekunder foran Håvard Gutebø Bogetveit, med Vetle Sjåstad Kristiansen 1.51 bak. Over kvinnenes renn, hvor Norges andre juniorverdensmester i skiskyting gjennom tidene skulle vise seg frem fra sin beste side. Tekla Brun-Li, søster til tidligere landslagsløper i langrenn, Celine, var best av alle kvinnene på standplass og la med det et godt grunnlag. Selv om hun ikke hadde beste fart i sporet, hadde hun rimelig grei kontroll på konkurrentene. Rikke Hall Andersen fra Asker skiklubb fulgte nærmest, med litt bedre langrennstid. Men hun fikk det ikke til å stemme på første skyting, og kastet bort en potensiell seier med 3 bom og 3 ekstra minutter i sekken. Hun fulgte opp med 2 nuller og 1 bom på siste skyting, men avstanden ble for stor. Det ble ganske store differanser og aldri noen reelt spenning i rennet. Tekla Brun-Li holdt oppe farten, og med 1 bom på siste skyting var seieren i boks. Jenta fra Oslo skiskytterlag tok en klar seier med 1 minutt og 42 sekunder ned til andreplassen. Det føles veldig bra. Jeg følte det var et bra løp og var spent på hvordan kroppen responderte, men jeg følte jeg fikk gode svar i dag. Hvordan var det å gå her da? Det var mye vind tidligere, men så roet det seg ned litt til dere skulle starte. Ja, det var egentlig veldig flaks. Jeg var forberedt på å kjempe mot vinden, men det gikk helt fint, så ja, det var godt. Hvor mye betyr det å kunne stikke av med en seier her da? Nei, det betyr veldig mye for selvtilliten og kanskje få en plass ut i det store utlandet. Ane Sandaker Tvittingen fra Geilo rundet av pallen for kvinner senior. Neste Norgescuprenn blir arrangert på Lillehammer 9. januar. Vi skal nå se litt nærmere på hvordan prosessen er ved utvelgelse av ski i butikk. Det er ofte en jungel av produkter, så det er viktig å få den hjelpen man trenger. Det som er viktig når man skal ha seg ski, er at man er ærlig med seg selv og tenker hvor man skal gå, hvilken erfaring har man fra før. Har man ambisjoner om å ta merke i Birken, eller skal man bare gå med barna sine, så er det et vidt spekter av ski å velge på. Selgerne i butikk sitter på god kunnskap, men det er altså viktig å vite hva man skal bruke skiene til. Vi starter jo skiveggen her med tursegmentet, og da har du jo en del modeller, og det som skiller på en måte de enkleste til de mer sofistikerte, det er kjernen i selve skien. Det er på de aller billigste, så det er enklere på treski, altså enklere tresorter som er litt tyngre enn de aller letteste som er litt dyrere. Det som kanskje er det viktigste er jo belegget, så sålen. På denne skien her så har du noe som kalles for en Sintra-såle. Det vil si at den har evne til å ta opp både glidevoks og festevoks. Det gjør jo fordi at når du tar opp glidevoks, så vil du få en ski som glir bedre. Og når den tar opp festevoks, så vil jo festevoksen sitte lengre enn hvis den ikke hadde egenskaper for å
ta oppvoksen. Så vi vil få en bedre skiopplevelse. Skal du handle ski til barn, handler det mye om skiopplevelsen. Man skal være nøye på å ikke kjøpe for stort utstyr. Man skal alltid vokse ut av det, og ikke inn i skiutstyr. Og det har med skiopplevelsen her. Får man en dårlig opplevelse som ung, så vil det sitte i mange år, og kanskje gjøre at man ikke har lyst til å gå på ski. Vi er alle skapt forskjellig, så det kan være greit å ta med seg noen mål når man kommer for å kjøpe ski. Høyde og vekt er vesentlig, så ta gjerne en tur på badevekta før du går i butikken, så er det enklere å måle ut riktig ski da. Ja, med det innslaget der så håper jeg vi har gjort dere litt tryggere når det kommer til å kjøpe ski i butikk. Årets sesong er viktig for våre unge utøvere. Vi har blant annet ungdoms-OL som står på agendaen. Spesielt viktig også for noen av talentene som vi har i årets på ski. Vi skal bli bedre kjent med Juni Arnekleiv. Jeg har jo samme mål som jeg tipper alle andre skiskyttere har, å bli best i verden. Komme inn på juniorlandslaget og videre på landslag og få gå VM, OL og bli olympisk mester er jo det største målet. Hei, jeg er Juni Arnekleiv, er 16 år og går for Dombås IL. Det største jeg har vært med på, det er hovedlandsrenn i langrenn og skiskyting. Langrenn var to helger før skiskyting, så jeg fikk roa meg litt ned til skiskytinga, og da traff jeg både i spor og på skyting. Så resultatet ble veldig bra, både i langrenn og skiskyting. Det ble sølvmedalje mot langrennsspesialistene, mens hun gjorde rent bord med gull på både sprint og normalen blant skiskytterne. De gode resultatene har kommet etter målbevisst trening. Jeg er veldig klar på at hvis jeg ikke får ting til, så må jeg gjøre det igjen. Jeg har liksom lyst til å nå målene mine. Og jeg setter meg ofte ganske høye mål, men jeg jobber godt for dem. Også, jeg er utholdende, og jeg har god evne til å legge bak med ting som kanskje ikke har gått så bra, og heller tenke fremover positivt. 16-åringen har hatt sin styrke som rask skytter på standplass med stor fart i sporet. I tillegg til å være målbevisst har Juni også en god treningsfilosofi. Tanken min har egentlig alltid vært at du trenger ikke å være den som trener mest, men den som trener best. Altså, det har noe med hvordan du trener, og jeg tror ikke jeg er den som trener aller mest, for å si det sånn. Men fullt fokus på alle økter og... Ja, det er da du kommer lengst, tror jeg. Som førsteårs junior er målene for sesongen å komme på pallen i Norgescupen, samt ende opp topp 5 i NM. En litt forsiktig målsetning, men det er ikke nå 16-åringen skal skinne. Hun har en klar, langsiktig plan. Det er jo å få gå verdenscup sammen med et lag, og stafett har jo vært utrolig morsomt. Det er kanskje det som er det morsomste på landslaget, og... Reise til andre land og gå OL. Juni er høyaktuell for ungdoms-OL på Lillehammer. Det er ikke et klart mål for 16-åringen, men en drøm hun håper går i oppfyllelse. Det har vært utrolig morsomt om jeg har vært den som har fått den opplevelsen. Og, nei, det blir veldig vanskelig, men ingenting er umulig. Så jeg går all in for ungdoms-OL. Som vanlig så skal vi ha ukens sprint challenge. Juni Arnekleiv er på startstreken denne gangen, og vi har fått med oss en ekspert. Oddbjørn Hjelmeset, fortell litt om teknikken til Juni. Ja, Juni, vi må huske at hun er kun 16 år, og her går hun fantastisk bra for en 16-åring å være. Stabil, skyver eventyrlig bra med begge bein. Kunne hun ikke vært litt mer stabil i overkroppen, men hun får en enorm fart, så det blir spennende å se tida her.
Ja, 26,4 for juni. Det holder faktisk til en førsteplass så langt. Tror du det holder hele veien til mål? Ja, altså, det jo en kjempe imot. Det jo god deg også, men jeg har på følelsen at juni har gjort en god jobb i hele vår- og sommerperioden, så dette blir spennende å se. En imponerende innsats av Juni Arne Kleiv i Sprint Challenge. Velkommen til oss her i studio, Juni. Jo, tusen takk. Du tar ledelsen. Fantastisk. Du kjemper om 50 000 kroner. Fortell om sprinten. Nei, altså, jeg var litt sent til oppvarming, så jeg tok på skia 10 minutter før start. Men nei, jeg tror det gikk greit allikevel, altså. Det gjorde det. Vi er på Beitostølen, Juni. Det er et viktig renn for deg som starter i morgen. Hvordan har du forberedt deg til dette rennet? Nei, altså, det har gått en del hardkomp på nattrustilen og birkebeineren. Det er jo fantastisk anlegg begge to. Så har trent mye skyting med høy puls. Det har vært snøfattig i Norge så langt i år. Hvordan har det påvirket oppstarten din? Nei, jeg kommer jo fra Dombås, så det var der de fikk snø tidligst i år omtrent. Så det har jo vært, jeg har vært hjemme i helger og trent og gått på ski der, så det har egentlig ikke hatt noe påvirkning på, for min del. Da. Hva har du lagt ned mest vekt på? Er det langrennsbiten eller har det vært skytebiten? Nei, jeg håper langrennsbiten. Den kommer som regel best etter jul, men det er jo første året på stående, så jeg har lagt en del trening i stående skyting. Da. Hvem ser du på som dine aller største konkurrenter gjør da? Nei, det må være Marit Øygaard, som var i fjor, og Sigrid Flo Bødahl fra NTG Lillehammer, som går sammen med meg. Så er det jo Sigrid Breddevig fra NTG Geilo. Rennet starter som sagt i morgen. I dag er det veldig flotte forhold, litt grann vind, men det er meldt mer vind i morgen. Hvordan skal du klare å få 20 treff? Nei, det er mulig å få 20 treff på nattrustilen, og da skal det gå her også. For ja, det pleier å være ganske mye vind på nattrustilen også. Så jeg har trent en del på vind da. Vi skal snakke mer med June litt senere i programmet, men aller først skal vi se hvordan det gikk med henne og hennes konkurrenter her på Beito. Sterk vind satte preg på normalen til juniorkvinner 17, noe som også resultatlisten gjenspeilet. For å hevde seg i toppen måtte det både flaks og dyktighet til. Marit Øygaard, som vant åpningen på Sjusjøen, var igjen der oppe og kjempet om seieren. Med stor fart i sporet var det på standplass rennet skulle avgjøres på hennes del. Juni Arne Kleiv var også oppe i toppen, men skjøt seg bort fra pallen på de to første skytingene med 3 og 4 bom. Hilde Fosse fra Voss skiskytterlag fikk så å si full klaff med kun 3 bom på første stående, og tok med det en klar ledelse i mål. Marit Øygaard klarte ikke ta ledelsen etter 3 bom på siste stående. Det samme gjaldt Juni Arne Kleiv, som sto igjen med 10 bom totalt. Hilde Fosse gikk med det helt til topps i årets første Norgescuprenn for junior. Vinden fortsatte å prege konkurransen utover dagen, men noen taklet forholdene bedre enn andre. Alexander Fjell Andersen fra Geilo klinket til med 3 bom, fordelt over de 3 siste rundene inn på standplass. Men det var først og fremst i sporet at han gjorde løpet sitt. Skolekameraten fra NTG, Endre Strømsheim, fulgte nærmest. Sverre Dalen Aspenes fra Skrattvold skilag hadde muligheten helt inn til siste skyting. Men med 3 bom klarte han ikke matche Fjell Andersen. Geilo-løperen gikk i mål til en klar seier i junior gutter 19. Endre Strømsheim gikk inn til en god andreplass, 1,5 minutt bak vinneren. Føltes veldig bra. Jeg klaffet på skyting, og sporet var ikke kanon, så jeg var veldig fornøyd. To sterke løpere foran deg i sporet, men du henter de inn. Ja, jeg tror Endre hadde et stavbrekk, så det som, men jeg klarte jo å hente de, så det var faktisk litt overraskende. Siste klasse ut var den eldste juniorklassen, kvinner 20-21 år. Der imponerte stortalentet Ingrid Landberg Tandrevold. Juniorverdensmesteren fra forrige sesong gikk raskest til sporet. Eline Grue fra Kvikne fulgte nærmest med bedre skyting på standplass, men hun klarte ikke matche Tandrevold på langrennstid. Fossumjenta gikk inn til en komfortabel Norgescup-seier. Jeg sliter som å gå skiren, men det var gøy, det var veldig gøy. Så jeg skulle gjerne fått inn et par treffere til, men 17 treffer er en bra start. Hei, jeg heter Tor Darsli Erdalen.
Mitt beste treningstips til unge utøvere er å leke med teknikken. Finn din egen teknikk. Ingen kan fortelle deg hvordan du skal gå på ski. Vi fortsetter praten ved juni. Et renn som dette, hvor viktig er det med tanke på ungdoms-OL? Det er jo som kjent da ungdoms-OL i Lillehammer i februar. Nei, det er veldig viktig. Det er 3 av 4 renn som er tellende. Og det er jo Norges Cup her og Norges Cup på heimbane Lillehammer. Så ett av de rennene her må jo i hvert fall gå bra da. Det er få plasser disponibelt, kun 2 stykker dere kjemper om. Hvem tror du kommer til å kjempe om disse 2 plassene? Nei, jeg tror faktisk at 2 99-ere har muligheten, altså. For 99-er-kullet er veldig sterkt, og jeg tror det blir 2 99-ere i år. Altså. Tror du vi kommer til å se deg der? Ja, det håper jeg virkelig. Hvor mye har det betydd for deg å stå på startstreken på Lillehammer? Ja, det har betydd veldig mye. Det er jo... Altså, det er ikke noe mål, men det er jo drømmen, da. Og ja, jeg kunne virkelig tenkt meg å stått med og presentert Norge på ungdoms-OL. Det har vært morsomt. Det gjenstår å se om juni kommer til å representere Norge på Lillehammer da i februar. Vi ønsker henne i hvert fall lykke til. På ski kommer til å være der, så det er bare å følge med. OL-Lillen har nylig kommet til Norge og Oslo. Vi har selvfølgelig vært også der. For tredje gang har den olympiske ilden ankommet Norge. Den symbolske flammen ble markert på Eidsvolls plass utenfor Stortinget med ungdom i fokus. I dag så har jeg da hatt gleden av å få lov å ta imot den olympiske ilden som nå er brakt fra Hellas og hit til Stortinget. Det har vært et fint arrangement utenfor på Eidsvolls plass. Og vi har brakt den inn hit, hvor den skal stå i trappehallen her på Stortinget, frem til 9. januar. Det har vært et kjempebra arrangement som idretten har stått for, med kor, med dans, med intervjuer, med idrettsstjerner. Dette har vært kjempefint for både oss her på Stortinget, men ikke minst for publikum der ute også. Guri Ramtoft, ungdomsrepresentant i idrettsstyret, var en av de unge som stolt fikk frakte OL-ilden til Stortinget. Det har vært helt fantastisk. Så jeg gleder meg veldig til ungdoms-OL starter i februar og til fakkelturneringen i januar. Etter oppholdet på Stortinget går turen til idrettsgallaen på Hamar før fakkelstafetten starter i Alta 11. januar. Ilden skal gjennom alle landets fylker i løpet av 32 dager frem til åpningsseremonien på Lillehammer 12. februar. Det var en flott og ikke minst høytidelig ankomst av OL-ilden, som om noen få måneder skal tennes på Lillehammer. Vi har kommet til veis ende i dagens program, men før det skal vi selvfølgelig ha ukens faste spalte. Det er ukens seerkonkurranse. Ukens premie, det er en Racing Vest fra Team Santander, som dere kan være så heldige å vinne, men da må dere kunne svare på følgende spørsmål. Hvor mange skiskytter-VM har Norge arrangert, inkludert det som skjer neste år? Gå inn på våre nettsider på ski.no og gi dere svar der. Neste uke er vi tilbake med mer herlig langrenn. På gjensyn.